Nå skal vi ta en kort gjennomgang av hvilke teorier som ligger til grunn for forståelsen av celler. Det er fire hovedteorier som har bidratt til forståelsen av moderne biologi. Den første er celleteorien, det at cellen er den minste enheten for liv. Arbeid med celler og celleteorier begynte for fullt etter at mikroskopet kom på 1600-tallet. Men det var først på 1800-tallet at det ble allment godtatt at cellen var den grunnleggende byggestenen i alt liv. I 1858 viste Virchow at alle celler har sitt opphav i celler som allerede eksisterer. Før den tid trodde man nemlig at alle nye celler ble skapt av seg selv, sånn helt uten videre. Evolusjonsteorien er den neste teorien som har bidratt til forståelsen av moderne biologi. Evolusjon, altså dannelse og endring av arter gjennom naturlig seleksjon, blir vitenskapelig forklart av evolusjonsteorien. Dagens evolusjonsteori bygger på Darwins teorier, i tillegg til nyere forskning. Genteorien er den tredje teorien. Den baserer seg på at DNA er bærer av genetisk informasjon. Genene er de delene av DNA som oversettes til proteiner og andre viktige molekyler. I DNA ligger instruksjoner for hvordan celler skal dele seg, vokse og danne blant annet muskler, organer og skjelett. Den fjerde og siste teorien er homeostaseteorien, nemlig teorien om at alt er i likevekt for optimal funksjon. Homeostase betyr konstant, indre likevekt. Det handler om å holde det indre miljøet i kroppen og cellene stabilt og konstant, med tanke på blant annet surhetsgrad, temperatur og kjemisk sammensetning. Cellene er avhengige av at det indre miljøet er konstant og stabilt for å kunne fungere optimalt. Noen organer, som for eksempel hjerte, lunger og nyrer, bidrar til homeostasen, altså likevekt, gjennom sine arbeidsoppgaver. Det eldste fossilet av en eukaryotcelle er omtrent 1,5 milliarder år gammelt. Men cellen virker veldig avansert, og det betyr at de mindre avanserte cellene, altså prokaryotene, må ha oppstått enda tidligere. Påstanden om at alle dagens celler har utviklet seg fra én felles urcelle, forutsetter at alle nåværende livsformer, også mennesket, stammer fra en felles urcelle. Påstanden baserer seg på evnen til forandring og utvelgelse, altså evolusjon. Den baserer seg også på evnen til å mutere, som betyr å endre DNA fra én cellegenerasjon til neste. Det foregår omtrent slik. Hvis endringen er til det verre for cellen, vil denne egenskapen dø ut naturlig. Det skjer fordi en egenskap som er til det verre for cellen, gjør at cellen ikke fungerer som den skal og ikke klarer å dele seg. Og hvis den ikke kan dele seg eller gjøre jobben sin, så vil den ikke arves videre til neste generasjon. Hvis endringen er til det bedre, vil den nye egenskapen foretrekkes ved neste celledeling, og egenskapen fortsetter gjennom nye generasjoner. Hvis endringen er helt uten betydning for overlevelsesevnen, at endringen verken er positiv eller negativ, da tolereres den og arves videre til neste generasjon, uten å påvirke organismen i noen særlig grad.